Hei alle sammen. I dag skal jeg vise dere hvordan dere lager en blogg. Enkelt og fort. Du trenger ingen erfaring for å gjøre dette. Vi starter med å gå inn på blogg.no. Det er en kjent bloggside. Så går vi ned her der det står lag blogg. Her putter du inn din bloggadresse. Den kan ikke endres. Så greit å tenke om hva man putter der. Din e-mailadresse. Og så må du gjenta din e-mailadresse og passord. Jeg godtar vilkårene for å bli medlem. Nå kommer vi inn på kontaktinformasjon. Her er det greit å huke av. Om det er noen journalister eller noen andre som vi har kontakt med der, så kan de kontakte deg. Da kan du skrive inn om du vil at de skal kontakte deg på e-post eller på mobil, eller hvordan du vil bli kontaktet. Og får du veldig mange bloggere, eller mange som leser bloggen din, så kan det være ganske lurt. Lagre innstillinger. Og så kan vi gå inn på kategorier. Her kan du da lage forskjellige kategorier. Som jeg da har laget min hverdagsblogg. Da lager du det sånn som ny kategori. Hvis jeg da har en skole. Kan jeg legge det som standardkategori for innlegg, hvis det er noe jeg legger ut veldig mye. Da ligger den der. Og så kan vi gå inn på post. Det er hvis du skal skrive en ny innlegg. Så skriver du det her. Hei alle sammen. I dag har jeg lært å lage en ny blogg. For eksempel. Skal vi da, hvis du vil legge inn en YouTube-video, så kan du legge inn en YouTube-video her. Da tar du linken som ligger her, høyreklikker og kopierer den. Og så legger man den da inn her. Det må da være en YouTube-video. Kan du da trykke sett inn enten det, eller så har man da Instagram. Da man har masse forskjellige bortover her. Her er det hvis man skal skrive med forskjellig tekst, eller hvilken side du vil at teksten skal være på. Eller. Så her har du hvis du har bilde. Da kan du bla igjennom. Der har jeg et bilde. Greit å ha en egen mappe som bloggen ligger i, hvis man har mye for eksempel. Last opp bildet, så kan du kan endre størrelsen her da, hvis du vil ha det større. Eller putte den i en spesiell kategori. Denne her handler om min hverdag. Last opp bildet. Tudum! Veldig enkelt. Legger jeg den på linja under. Så er det jo da kategori på bloggen. Siden jeg har satt den andre opp på min hverdag, så kan jeg sette den her også. Og så kan jeg ha forhåndsvisning, hvis jeg er usikker. Hei alle sammen. I dag har jeg så fått muligheten til å kommentere under. Og så lager og publisere. Hvis du da går i arkivet, så vil bloggen ligge her. Den blogg der, den er jo selvfølgelig fra blogg som har sendt for å vise. Så den er det bare å slette. Noe behov for den. Da har du bare din der. Kommentarer. Hvis noen skriver til deg, eller noe til, eller nei, skriver under bildet ditt, eller kommenterer blogginnlegget ditt, eller noe sånt noe, så får du det her. Design, hvordan man designer. Her har du to alternativer. Du kan enten lage det selv, designet. Eller så har du en del ferdig. Her har du jo masse å velge mellom. Her trykker du da forhåndsvisning. Og liker du da det du ser. Sånn som her er jo da, hei alle sammen, i dag har jeg innlegget. Hvis du da liker det, så kan du trykke velg. Går du her da, høyreklikker, trykker opp ny fane, så får du da bloggen din, og da vil du se hvordan den ser ut. Så den bakgrunnen der, der har jeg lyst på et bilde. Det bildet har jeg hentet fra før av. Og la som header, ikke vis det. Solide grunner. Her har jeg header. Den vil jeg bruke som bakgrunn. Og så har jeg funnet et par bilder som jeg kan bruke bare for å vise. Så da velger jeg headeren. Åpne. Last opp.
kan vi bla helt nederst, og så kan vi trykke forhåndsvise. Og så er det den øverste delen her, det er da headeren. Og så er det bakgrunnen for hvert innlegg. Jeg har nå sjekket hvilken farge som er... Oi, der var den ikke. Men hvilken farge som var på den rosa, den vet jeg nummeret på. Så jeg kommer til å lime inn det nummeret. Det er forskjellige koder, de kan du finne på nettet, eller om du finner de i Photoshop, eller... Da legger jeg den. Den hadde jeg lyst på bakgrunnen på hvert innlegg. Bakgrunnen på innholdsfeltet, det kunne jeg også tenkt meg vært samme farge, så da limer jeg inn den koden der også. På hele bloggen, der kunne jeg tenkt meg et bilde. Jeg har lyst på et mønster. Sånn. Last opp bildet. Ramme rundt innlegg, det trenger jeg ikke. Ramme rundt hele bloggen. Da tar vi den, og så tar vi bare den. Tykkelse 1, dotter. Egentlig kunne jeg tenkt meg å ha hvit. Men da tar vi hvit, og så tar vi den av dotter. Her er det skrift. Farge på vanlig tekst. Den kunne jeg tenkt meg at var litt mørkegrå. Ikke helt sort. Farge på lenker, den kan være... Ja, finner vi den. Farge på tekst i headeren, det er hvis du ville ha tekst her oppe, da kunne den ha vært litt mer rosa. Forhåndsvis. Det ble ikke så gærent det her, da valgte jeg at alt bak her skulle være samme farge. Jeg liker det, så da lager jeg det. Og det her er kjempeenkelt, som du så. Det går fort og enkelt på om man finner ut hva man har lyst på. Vi ser. Åpne en ny fane. Klikk igjen den gamle. Ser du hele. Det er da headeren. Og så er det da fargene bak innlegget. Tekstfargen. Og så her er jo hvilke kategorier det er, og... Fort og galt. Da går vi over til venner. Jeg har fått en forespørsel. Kota. Eller du kan ignorere. Det er litt hva du ønsker selv. Grupper. Om du er med i noen grupper. På venner så kan du også søke. Trykker du søk her. Skriver du navnet hvis du vet hvor gamle de er, eller om de er gutter og jenter i hele landet. Så kan du legge de til der. Meldingen. Hvis du skriver en melding til noen du kjenner, eller noe sånt noe. Profil. Det er da min profil. Når jeg redigerer profil. Endre profilbildet. Bla igjennom. La seg opp bildet av sommerfuglen, bare for å vise et eksempel. Jente. Hvor jeg er fra. Eller hvor du er fra. Fødselsdagen din. Navn, beskrivelse av deg, favorittspråk, og så lagrer du. Oppsett. Her er det egentlig ingenting. Og det er alt. Så da er det hvor noen skal skrive postinnlegg. Hjem. Her har du jo noe. Her inne er det skriv et nytt innlegg, eller meld meg på nyhetsbrev, nei takk. Kommentarer. Jeg har fått kommentarer. Allerede. Det går ganske fort. Og så er det statistikk. Siste 7 dagene, hvor mange som har lest. Svar, meldinger, venner, grupper. Så her har du alt. Og da er det på blogg.no. Så nå er det bare for deg å starte. Er du ferdig med alt du skal, så går du inn hit og trykker logg ut. Takk skal du ha. Ha det godt.